God aften, mine damer og herrer. God stemning. Så fint. Det fint å se normale mennesker igjen. Jeg var nettopp en tur I Halden og gjorde stand-up for 300 tømrere. Det var ikke noen rakettforskere, altså. Det var ikke det. Hvis noen lurer på hva sugerør heter I Halden, så det pattestelk. Mens jeg står på scenen, så står en fyr og roper I barn, «Jeg skal ha to vodka battery uten pattestelk, for det homo!» Det var lett gjeng hun ålet. Ellers det hyggelig å se normale jenter igjen, for jeg har vært en tur I Harstad, og stod militærleir, 99% menn, ikke sant? Og en jente på første rad, så ble jeg nysgjerrig og måtte spørre, liksom, «Jøss, jente, militære, hva heter du for noe?» «Jeg heter Berit.» Gutta var redd for henne, altså. Hun kunne rulle rullings med en hånd og sånn. Men det så hyggelig å se normale mennesker. Annet år så pleier jeg og en annen stappe med et komiker fra Oslo som heter Jonas Rønning. Vi gjør en jobb for Kongeparken. Det vil si 20 000 russ på brakfylla. Skikkelakke, skikkelakke, hurra, hurra. Og jeg synes det var så urovekkende våkne til å ha vært liksom da på fylla I 3 dager. Så jeg spør da en sånn vestkantruss med pannebånd da, med en Volvo-buss til 150 000 bak seg. Med et anlegg til 12 millioner bygd rundt. Så jeg spør om det mye dop blant russen? Så han sier, nei, det ikke så mye dop blant oss da. Det noen som kjører partypakka, klart det. Så jeg partypakka det Ja, du kjøper liksom en greie da, så det pepper, og så det liksom beis, og så det knips liksom, og køl og sånn. Blir det for kleint dagen etter, så det hyppere å lande på liksom. Hyppere knips, hva faen? Så jeg, hva hyppere? Rohypnol. Ok, partypakka. Når jeg var russ var det kanskje mer sånn her. Bli drita, prøve å få purt, ikke det, nei. Kjøpe kebab, gå hjem. Jeg må dele en annen jobb jeg gjorde også. For et halvt år tilbake var jeg brett ved et kvinnefengsel for å gjøre stand-up. Og altså, det var temadag innenfor murene. Det var ponyridning, grilling og stand-up. Dette skattepenga deres. Og jeg kommer inn I luftegården foran da alle disse jentene og tar mikrofonen og oppdager til min store skrekk at rett foran meg, her på gresset, sitter altså da selveste Kristin Kirkemo. Prøv å ignorere det. Jeg står en halvtime og prater mens jeg tenker inn I hodet mitt, ikke si raggsokk, ikke si raggsokk, ikke bare, ikke... Ja, og så fikk jeg den der komiprisen da, på en måned tilbake. Det jo hyggelig. Ja, takk. Men. Jeg trengte egentlig ikke den, altså. Jeg hadde på en måte mitt gjennombrudd som komiker for et år tilbake. Jeg var nemlig, og hold dere fast, jeg var kryssordgutten I Se og Hør. Oh yeah. Jeg tenker det sikkert, jeg har blitt kjendis, men nei. For da vet jeg at jeg satt et par tusen sånne kryssordentusiaster rundt I landet her og så på det bildet og tenkte... Hvem I han der? Hvor har han ifra? Det et eller annet, men... Jeg skriver slank I krigen når jeg gjør det. Så. Jeg har jo tatt meg selv da faktisk å bli jævlig gammel I det siste. Jeg har nettopp da rundet 37. Ja, men vet du hva? Jeg begynte å gjøre gammelmannsting. Jeg begynte å lage lyder jeg aldri lagde før, altså. Hvis jeg reiser meg fra en sofa nå, så kommer den lyden her. Og når jeg setter meg, så kommer dette. Og det verste at jeg begynte å få en hjerneskade. Jeg har fått tvangstanker også, da. Jeg klarte å sitte ombord på fly forleden. Fra Oslo til Bodø sitter jeg bak en skalla mann, og klarer å sitte og tenke hele flyturen. Hva hvis jeg slikker han I bakhodet nå? Det ikke så bra, det. Og vet du hva? Men jeg har fått en hjerneskade, var det? Her forleden klarte jeg å sitte og sikle på meg selv. På bussen. Sitter om morgenen, leser avisa, ikke sant? Og plutselig... Ding! Jeg håper ikke de pene jentene så... Jo, de så det, ja. Og de ler også.
Altså hvis du ramler på asfalten, ikke sant, da det, åh, stakars, sitter du og sikker på deg selv, da har du ett kromosom for mye, altså, det Og jeg begynte å gjøre noe annet, og begynte å bite meg selv i tunga helt, eller hva faen det for kødd? Det burde ikke vært noe overraskelse for kjeft med at tunga der, den har vært der i 37 år. Og når du gjør det, så lager jeg lyden her. Spør, hva skjedde? Bite meg selv i tunga. Ja, men vet du hva? Hvis det står nymalt på en vegg nå, det første jeg gjør er å gå bort og... Nei. Går nedover, altså. Ja, takk. Ja, jeg har faktisk blitt så gammel nå at jeg synes det er hyggelig å dra på IKEA. Warning. Og jeg synes det er supert å dra dit og kjøpe sykehusmat for 65 kroner og kjøpe en pose T-lys og komme hjem og kjenne at jeg har gjort et varp. Og forleden, jeg hadde masse ting stående klart til montering, for jeg kjøpte en ny leilighet, og jeg var da dritings, kom hjem 3:50 om morgenen, med 3,12 i promille, og får den fikse ideen her for meg, Fylla. Nei, skulle hun sette sammen IKEA-møbler, gitt? Mr. Handyman? Selv en skimpanse vet at du kødder jo ikke med verktøy når du full, ikke sant? Jeg skulle sette sammen en sånn TV-benk, da, og der ikke var høl, der borret jeg selv. Jeg satt sammen TV-benk og våkna til fuglestativ. Det var veldig spesielt. Og så, jo, jeg har blitt såpass gammel og etablert nå at jeg kjøpte en aller det første tørketrommel. Oh yeah! Og jeg 20 uke, ikke sant? Så jeg måtte ha noe billig og enkelt. Og min heter da Two Step Easy Touch. Det er en bruksanvisning på 400 sider. Og bakerst er det plass til, hold dere fast, to sider til egne notater. Tenker jeg, hva faen? Du leser jo ikke en bruksanvisning, du sitter jo faen ikke og noterer etterpå. Tenker jeg, hva skulle det være? Kjære dagbok! Nå har jeg tromlet sokker og underbukser, og må rett og slett tromle enda mer! Og så med alderen kommer en del sånne rare kjøp. Jeg klarte nettopp å være i London og kjøpte en CD da i fylletåka, og det er veldig dumt når du går inn på de store kjedene, fordi allting koster 3 og 5 og sånn. Og klarte da å kjøpe Relaxing Sounds of the Ocean. Gitarklimpring med sånn vallyder i bakgrunnen. Sette på, ikke sant, sånn. Åh, nå slapp jeg av. Og folk snakker om at valer, ja, de kan kommunisere over 20 000 sjømil og sånne ting. Greit nok det, men det de gjør, de driver og klager. Det er bare surving, du hører jo det. Kjede meg! Kom hit! Pule! Ellers jo, som komiker så reiser man rundt en del og gjør en del rare jobber, og jeg var nettopp nå i et ferieparadis som heter Verdalen, og ja, og fikk da trylledrikken karsk. 96% sprit og 4% kaffe. Smaker jo helvete, vet du. Så spurte meg om å få sukker oppi, da var jeg homo. Så jeg fikk en halv kilo farin oppi koppen, og klarte å drikke på meg føling borti hjørnet, vet du. Og så var jeg da klart å handle på fylla med noen jegerfolk fra forsvaret, og de er verdens hardest på drikking, ikke sant? Og jeg står da, det var noe som kalte seg pub, for det hadde strøm, og så hadde de en tappekran, og så, ja, langt inn på Finnmarksvidda. Og så står jeg der med en øl i hånda, så plutselig roper jeg en del av sersjanten og roper, «Har du, Torjus, nå prøvd sånn der jegershot, eller?» Nei, hva er det for noe? Ja, det er akkurat som vanlig tequila. Forskjellen er at du sniffes alt den. Så drikker du tequila, så tar du sitronen og jeg etterpå. Tenk, faen, kan jeg stå over? Og jeg har aldri sett noen drikke på seg cerebral parese før, altså. De tok jo liksom en salt, da. Ikke sant? Og kylte innpå. En til!
gærne folk, altså. Problemet at vi nordmenn vet jo ikke når vi skal stoppe. Og jeg tok meg selv å gjøre det forleden. Og så var jeg på vei hjem fra byen. For det er jo klin umulig å få til taxi på vei hjem. Det vet jo alle. Så jeg begynner å gå opp dit jeg bor da, mot Torshov da, ikke sant? Med litt sånn tilslaska på forfriskninger da. Så synes jeg da at det er så kjedelig å gå i fylla at jeg lukker øya litt mens jeg går. Da er du tjukk i huet da. Jeg trodde beina kunne gå hjem på autopilot, jeg altså. Så jeg klarte å bli påkjørt av en parkert bil. Og så har jeg sånn promillestemme som begynner å snakke ned på det nivået, fordi at jeg går forbi en nattåpen 7-11, og da sier den stemmen, gå inn der. Og alle vet jo hvordan dagen etter kan bli, og der inne er det nok brus og jus og vann til å fylle et svømmebasseng. Var jeg klart å kjøpe meg hjemme? Brød. Det skal bli godt om morgen til, tenker jeg. Med halvstekk kneip. Vet du hva? Før så kunne jeg faktisk gå på fylla og gå og legge meg liksom og sove 7-8 timer. Like fin form. Det er det faen meg slutt på. Legge meg 5 nå, våkne 7:10. Bing! Faen er det for kødd? Nå har jeg skjønt for at det er kroppen min som tuller med meg. Det er kroppen min som sier, god morgen, tjukken. I går ble det sent. Og nå skal du få kjenne på det litt. Skal du kanskje få sove ned etterpå. Ja, det synes du var morsomt. Det høres ut som du er der selv. Det er godt jeg har venner her, det er bra. Ja, men problemet er at vi vet jo ikke når vi skal stoppe ved nordmenn, ikke sant? Og hvis dere nå går ut i kveld, og dere klarer å snu dere til en venn eller venninne, og si den setningen her. Dette her sier jeg ikke fordi jeg er full. Jo. Da er dere fulle, da. Hold kjeft og gå hjem, altså. Ikke si noe mer, da. Det er ikke så ofte du ringer en kompis mandag kveld på mobilen og sier, jeg er så glad i deg, jeg. Du betyr så jævlig mye for meg. Hadde vært damme, så hadde jeg purt deg. Skjer ikke, altså. Og så gjør vi noe annet. Vi begynner å sende tekstmeldinger til folk midt på natta. Det må vi ikke gjøre, vet du. For vi blir gjerne så fulle at vi må lukke ett øye for å se hva vi skriver. Så. Og så har vi menn en tendens til å bli litt sånn amorøse på tampen av kvelden, litt følsomme, og skal gjerne ta et oppgjør med en dame som dumpas for, skal vi si, 2 år siden, da. Som nå skal vi høre hvor landet ligger. Rødde opp litt. Og da skal gjerne vi skrive ting som, hei, ditt jævla takras, jeg er så ferdig med deg, dra til helvete. Så begynner ordboka hjelper deg, vet du. Så blir det plutselig hyfseglom.dotten, ekkeball og fjatt, send. Ikke gjør det, altså. Ja, men vi vet jo ikke når vi skal stoppe det som problemet, ikke sant? Du vet, særlig gutterne kjenner den greia, du vet, når du er så full at du må ta sats for å prate. Jeg må gå hjem nå. Ha det. Konsonanten har dratt inn på 2 timer siden, ikke sant? Du står bare med vokalene. Ja. Og det verste at du kan gå ut sammen med gode venner, ikke sant? Og ha det hyggelig. Fram til et visst punkt hvor plutselig de gode vennene kan finne ut at de skal bli dårlige venner. Ja, fordi at sånn rundt 1:10, kanskje tenker du at heisan, jeg er dritings, jeg må komme meg hjem. Jeg må gå nå, ikke sant? Ja, okay. Ja. Og plutselig snur de gode vennene seg mot deg og begynner med den driten her. Nei, jeg kan ikke gå hjem nå! Nei, det er dårlig! Nei, fy faen, kan ikke gå hjem nå, vet du! Nei, det er dårlig! Nå går de gamle hjem! Tenker bare, jo, jeg kan det. Det jeg skal gjøre med seg enn å ha motorikk her, liksom. De folka der, ta hevn. Ring dagen etter sånn 9:15 på morgenen. Nå får den stemmen her i røret. Hallo?
Nei, jeg kan ikke sove nå, vet du. Nei, fy faen, det er dårlig. Ta igjen, altså. Det som er rart at hver gang jeg full, så har jeg en tendens til at når jeg kommer hjem, da ryker jeg alltid på en krangel. Med gjenstander. Altså, kjæresten min ligger og sover, da. Det er ikke mer enn 2 uker siden jeg tok meg selv og slåss med døra som vanlig, men nøkkelen bare, jævla fittelås, faen, er det mulig? Faen, da. Kommer inn i gangen, så begynner jakka å lage bråk. Faen. Men å krasje i dørekammer og sånn. Et ord til fra deg, så smelter det. Det er sånn at jeg kan jo ikke drikke lenger. Jeg har blitt for gammel, altså. Jeg får jetlag å drikke igjen, da. Her forleden så var jeg så fyllesjuk at jeg gråt en skvett. Det er veldig mørkt. Men alle vet jo hva fylleangst er, ikke sant? Du kan våkne etter en kveld på fylla, og du kan våkne dagen etter og tenke bare, fy faen. Au. Er det mulig? Jeg husker ingenting. At ikke viltnemnda kommer og skyter meg faen meg et under, altså. Hvis du har lyst til å fordoble fylleangsten, ta sjekk utboksen på mobilen deres. Der står det som regel veldig mye fint. Gjerne klassikeren «Sover du?». Folk gjør gjerne det 3:50 om morgenen, vet du. Eller andre meldinger som er «Tenke på deg, ja». Som blir tekner på fei i morboka, selvfølgelig. Nei. Nei, mens vi er inne på mobiltelefoner, jeg gjorde en virkelig bra manøver for 4 år siden. Jeg var da tjukk unok til å kjøpe mobiltelefon til mora mi. Mamma var sånn, nei, jeg trenger ikke mobiltelefon, jeg. Jeg er hjemme alltid, så det trenger ikke det. Jeg kjøpte den mobiltelefonen, ikke sant, med kontantkort og angret å få meg dagen etter. Første juledag, så fikk jeg, da skjønte mamma hva tekstmeldingen var. Fikk en melding hvor det stod, hei. Det var det. Så får jeg en melding tilbake hvor det står, liksom, så skriver jeg liksom sånn, ja, hei, ja, tilbake. Så får jeg en melding hvor det står, det er helt utrolig at jeg kan sitte her i Østerdalen og få melding rett inn i fanget, hilsen mamma. Så skriver jeg tilbake, og du trenger ikke skrive at det er fra deg, for det ser jeg på displayet. Får jeg en melding, pip, det er helt utrolig, hilsen mamma. Man velger jo ikke foreldrene sine selv, altså. Det er... Ja, vet du hva? Jeg har en far, faren min, han er lege. Altså, han kan alt om indre medisin, alt som skjer i kroppen, men en forbanna fjernkontroll, det klarer han altså faen ikke. Så gjør han sånn som bare fedre kan gjøre foran TV når du har sett dette her. Akkurat som det hjelper. For noen år siden, altså, han kjøpte seg en ny video, så han ringte meg og sier, ja, kjøp meg en ny video, hva kan du hjelpe med? Batteriet har gått ut av han, altså... Jeg drar da ned, og så hjelper han, sier det er play, stopp, rekk, FF, pause. Det er det du trenger å forholde deg til. Så sitter han da igjen foran TV nå. Hvorfor er det sånn stripe på skjermen nå? Det kan være for at du sitter og spoler med bildet, pappa. Jeg vet ikke... Ja, da gidder ikke jeg å sitte og se på, jeg går og legger meg. Man velger ikke foreldrene sine selv, altså. Men man kan velge sine svigerforeldre selv, og det er viktig info. Ja, ja, ja. Du må se om de jævlene, altså. Jo, men de skal jo bli besteforeldre til dine barn og alt mulig, så vær jævla forsiktig. Jeg har gått fra en jente på grunn av mora hennes, altså. Jeg var livredd. Kom på besøk for første gang, ikke sant? Da var jo helvete slektstevne der, da. Hele Kautokeino var jo samlet i stua, da. Og jeg kommer inn døra og blir møtt av en 8-åring som står i døra og ser på meg og sier, «Mamma, hvor tjukk han var!» Så hører jeg fra sofaen, ja, her er familien, siv det rett ut! Yeah. Og det var en gjeng med sånne nordlendinger som ler av alt, sånne lårklaskere, sånne ho, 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 ho. Sånn som Ivo Caprino dukker på amfetamin hele gjengen, ikke sant? Og hun svigermor var så opptatt av horoskop, da, så hun spør,
Hva stjern tegn du fødde, Christer? Ja, du vannmann, ja. At Gud ser deg på deg. Så drit noe faen i å spørre, da, liksom. Og så går da min eks og Jesper, og så sier mora, oi, du trøtt, venn min. Så, ja, jeg har ikke sovet ordentlig på 3 dager. Så foran hele familien så peker han på meg og skriker, så det blir ikke noe på deg i kveld! Ha det bra. Ikke mer kjæreste der, altså. Nei, men vet du, jeg lurer på over litt annet. Er det noen her inne som de helt tatt liker telefonselgere? Nei. Nei. Jeg skal, du gjør det. En. Ok, det er god statistikk. Du er kanskje telefonselger, eller? Nei. Du skulle ønske at du var det. Fordi det finnes triks å bli kvitt de der. De, altså, de menneskene der, de jævlene har oss på lister, og de vet hvor vi bor. Og de har dem å ringe når det passer minst, ikke sant? Når vi enten spiser middag, ligger og sover, eller er i butikken. Neste gang dere kommer hjem fra jobben, og dere har sovnet, ikke sant? Og ligger og tar en time på sofaen, akkurat begynt å sikle halve Norges katter på puta, og ja, virkelig sover godt. Og det ringer en annen kødd som sier, ja, det er Vida Myhren som ringer fra redningsskøyten, du er interessert og støtt med å kjøpe skrapelodd. Da skulle jeg si, hva du sa du het for noe, sa du? Det er Vida Myhren som ringer fra redningsskøyten, du er interessert. Ja, fint. Vidar, ja, hva har du på deg? Hva sa du? Hva har du på deg, spør jeg. Det, Ola, buks og skjorte, kanskje? Fortell mer om deg selv. Klikk, ringer aldri mer, altså. At det finnes noen mennesker som er tjukkere enn andre, altså virkelig. Nå leste jeg forleden om en fyr som går da på NTNU i Trondheim. Han er da, han går, studerer IT og er en hacker. Det vil si han kan gå inn på nettverk og lage mye tullball, ikke sant? Denne gjøken av en student har da klart å gå inn på et medisinsk register og gi seg selv diagnose leddgikt. Hvorfor det? Hvis du kan hacke, hva må slette studiedelen av deg først? Flytt noen penger opp på kontoen din. Nei, leddgikt! Hva faen da? Og så har han da faen meg klart å gå altså, inn på en sånn jævla register og så skrive ut resept på seg selv til cellegift. Hva skal du med det når du ikke er syk? Ser man så åndsvagt trønder som står på byen og liksom... Jeg skal jo ta noe pils til, eller skal vi dra inn til meg og ta noe cellegift? Jeg kan ikke... Hva som skjer med håret mitt her? Ja, mens vi er inne på ting som irriterer meg. Er det noen som har hund her? En hund hjemme? Rekker på den da? Noen? Hva slags hund har du? Jack Russell. Og det er de her små, ikke noe særlig bikkene tror de er større enn... Ja, virke... Mm. Hyperaktive, gærne bikkene, ja, riktig, ja. De kan jeg forstå, men de jævla fittebikkene som Ailar og Paris Hilton går og drar på. Det skjønner ikke jeg. Shihuahua. Hvis du har en bikkje som er så liten at du kan putte ned veska di, da heter det krek. Og folk som kjøper så bare en sånn tullepudle, sånn Bichon Frisé til 12 000 kroner. Altså en vrengt polvott med verk foran og bak. Hva skal du med det? For 2 år siden, da var det jo kinesisk nakenhund som var greia. Ja, da koselig bikkje. Nei. Det finnes faen ikke dummere dyr på den siden her av solsystemet, altså. De veier 17 gram, så har de ikke noe hår på kroppen. Bare tjafs her og tjafs bak. Lykketroll med anoreksia heter det. Og det virker, jeg har ikke møtt dummere bikkje noensinne, altså. Jeg passet den en uke. Hvis jeg gikk på do og kom ut etter 2 minutter, så sto den og... Jeg bor her, jeg. Og jeg er øverst på næringskjeden også, skjønner du? Jeg vet at bikkjer skal være svære. Jeg har 2 av de. Jeg hadde først faktisk enorm bikkje. En irsk ulven som var feilvare. 70 kilo mørkredd bikkje, det er spesielt å ha. Som ikke kunne bjeffe. Kunne bare si B. Hvis det kom folk utenfor, så sto den sånn. B.
helt ubrukelig, vet du. Så fikk jeg jo da en Grand Anoa etterpå. Da snakker vi jo 75 kilo, altså med virkelig med hurra gutt. Og den bikkja hadde jævlig bra humor også. Fordi, altså, han pleide å ligge ved siden av meg på madrass på gulvet og kjøre grundig understelsvask 2 timer før vi sto opp, ikke sant? Og hvis hodet mitt der, så pleide den å vekke meg på den måten her. Woo! 200 decibels kukbjef, du våkner altså så jævlig, vet du. Jeg må fortelle litt om at jeg har liksom broket fortid. Jeg var nemlig for 20 år siden, så var jeg faktisk punkar. Jeg var politisk medveten og hang på blitz. La oss si sånn, altså hanekabben i kroppen her, det får du ikke pult på, men... Og den gangen som nå så trodde politiet at vi var jo yrkesdemonstranter og narkomane hele gjengen, ikke sant? Så jeg og en kamerat har vært inne og leid video på en videobutikk i Gamlebyen. Og når vi kommer ut, da står en politibil klar. Og vi kommer ut, og politimannen ser på meg og sier: «Er det skal dere kjella, gutter? Vi skal hjem til han og se på video. Hva er det som skjer der da?» «Er video altså? Jeg vet ikke... Har du tatt noe, eller?» «Nei, vi har leid filmer, så det er så dumt å stjæle tomme videokover og...» «Er du morsom nå, eller?» «Nei, nei, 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 nei...» «Hva går du på, sier jeg? Lillestrøm videregående skole!» Ja, men den gangen så trodde jeg at jeg skulle liksom være punker for alltid. Jeg kunne sa punkrock for alltid. Aldri streit, ja, skjønner du? Aldri blir streit. Kjøp meg tøffler i forrige uke. For det er så gulvkaldt hjemme. Gå med refleks på kvelden og det... Men så, du blir jo etter hvert litt sånn, ellers blir du redd for ting også. Jeg begynte å bli så mye redd for å bli ranet og sånn da. Men nå forleden ble jeg utsatt for altså verdens dårligste ransforsøk. Fordi jeg bor i en by der hvor det er mye av byens løse fugler, som de kaller seg. De bor i noe som heter Hospits, som er en oppsamlingsdepot. Og jeg går da forbi da, jeg er litt full, klokka er 3:30 om morgenen, og i det jeg går forbi så sier det da en av disse her gutta: «Hei, jeg skal alle spenne når du har på deg.» Jeg skjønner jo ikke alvor, så jeg sier sånn: «Nei, jeg tror ikke det, kamerat.» Og i det er godt så hører jeg bak meg: «Nei vel, ha en god kveld da.» Det er dårlig altså. Og jeg fikk jo min seksuelle legning parkert forleden nå. Står altså i taxikø, så kommer det en enorm Vålerenga-supporter bort da. Veldig stor kropp, veldig lite hode, men allikevel full av pep. Og da han ser på meg og sier: «Oi, Vålerenga!» Og jeg sier: «Nei, homo!» «I didn't know!» Men vet du hva? Jeg har fått så mye bank altså før i tiden, for jeg bare ikke klarer å holde kjeften jeg skal da. Eksempelvis, jeg skulle hjem fra byen i kveld, og jeg går da gjennom Torggata, og der står det 3 litt sånn skumle ungdommer på et gatehjørne og segger noe jævlig. Jeg tenker, her er oddsene for juling store, så jeg går en stor ring rundt. Og det har gått en stor ring rundt, så hører jeg bak meg: «Nei, du, er du homo, eller?» Så jeg snur meg liksom halvdritt og sier: «Nei, sorry, prøv en annen.» Det er så dumt å gjøre det. Da blir ungdommen så sinte. Og jeg er for gammel, jeg kan jo ikke kodene lenger, ikke sant? Så han kom bort til meg og sier: «Hva er du så for noe nå?» Så vet du hva, jeg er bare dum og full og gammel, jeg skal bare hjem. Så ser man, sier han: «Hei, du, disser du meg, eller?» Vet du, det aner jeg ikke. Så ser jeg plutselig: «Hei, dø, mora di.» Hva med hun, tenkte jeg. Så fikk jeg juling. En annen gang så står da ute på byen med en øl i hånda, kommer en enorm kroppsbygge bort til meg, altså ikke trent vekter som var 11 år gammel da, og ser på meg og sier: «Hallo, pumper du jern, eller?» Så jeg: «Nei, jeg spiser for mye.» «Hva du sa for noe nå?» «Jeg spiser for mye.» «Ja, er du morsom, eller?» «Ja, kanskje litt.» Da fikk jeg juling da også. Veldig spesielt, altså. Kanskje det dummeste eksempelet det var når jeg sto altså 3:30 om morgenen, eller på natta, da med, utenfor 7-Eleven, med en pølse sånn som skal inn i trynet om natta, ikke sant? For det med alt på, for det er gratis. Og står der og spiser.
så kommer det da altså en sint liten mann løpende over gata som roper: «Oi, bråker du eller?» Sånn. Nå spiser jeg pølse altså, jeg vet ikke. «Er du frekk eller?» «Nei, jeg er sulten, for faen.» Så prøver han å lage bråk, han sier sånn: «Ja, bamse, moms.» «Nei, pølse med brød», sa jeg. Fikk jeg masse sende på øya, det var veldig rart. Men når jeg så på han fyr, så tenkte jeg at han er det jo litt synd på, for han har jo ikke pult på en stund, tenkte jeg. Hjemme hos han så er det sikkert ikke så trygt å være tørkerull. Nei. Nei, men jeg har en teori da. Hadde vi gutta fått hatt oss mer, så vært mindre bråk på byen. Ja. For hvem har sett en nypult fyr lage bråk da? Når vi nettopp har hatt oss, vi blir jo så blid og glad. Og så harmoniske vi blir. Mo i knærne, rømmes av kinna, står på byen og bare: «Halla, ja. Skål. Party. Woo!» Du kan si hva du vil til nypult fyr, ikke sant? Skår han på trynet, eller? Nei, takk. Altså, konfliktløsning, altså virkelig, jeg har fått mye pryl, og jeg har skjønt nå at det man skal se mot, det gjelder sånn hvordan man skal løse konflikt, er små barn. Mange av dere har sikkert små barn hjemme, eller har hatt dem. Alle vet jo hvor bra de er når du skal be for eksempel et barn om å gå og legge seg. Du kan si: «Du, nå går du og legger deg.» «Nø.» «Du, gå og legg deg», sa jeg. «Nø.» «Vet du hva? Du skal gå og legge deg nå. Klokka er 9.» Hvorfor slutta vi med det? Tenk deg at du sitter, ikke sant, i banken, skal søke om boliglån, da. Så får du høre at, vet du hva, du har et forbrukslån på 130 000 du ikke klarer å betale her. Nei. Du har svartelista hos Nordea. Nei. Beklager, kan ikke innfri det lånet. Tenk deg at du er ute og kjører bil da, så blir stoppet politiet, ikke sant? Blir tatt av i 50-sonen, har du kjørt i 70, kanskje så kommer det en politimann og sier: «Ja, kamerat, det var 72 i 50-sonen, det.» «Ja, kamerat, det var 72 i 50-sonen, det.» «Jeg er politi, Jeg var for glad jeg er ferdig med puberteten, for det var liksom den vanskeligste fasen da. Altså, det verste var at vi skjønte ikke hva som skjedde med kroppen vår da. Og du kan si, dere jentene, kanskje en eller annen, kanskje var en veninne, eller en søster som kanskje, som gjør at vi får skjønne litt av biologien da. Vi gutta kunne jo ingenting, vet du. Husk gutta, vi kunne sitte da i mattetimen i 7. klasse, og plutselig... Nå... Why? Skjøfene spør om hjelp. Du lærer når vi har algebra, gjør den festkjeppen her, jeg vet ikke. Og gymteamen, husker du det? Vi hadde midt i stemmeskiftet, helvete. Vi ble delt i bare dumme benken i 4 grupper. 1, 2, 3, 4, 1. Og plutselig... Nei! Ikke gymbukse. Faen, det syns, vet du. Å, helvete og stress. Kan jeg få gå på do? Og så kom jeg ut på do og tenkte, hva faen gjør jeg nå da? Jeg kan ikke kjefte det bort. Jeg kan ikke si, fy, gå meg. Så jeg tenkte, nei, jeg får hive på litt kaldt vann da. Så jeg legger da tassen på vasken og denger på kaldt vann da. Håper på det beste. Og så har jeg glemt å låse døra. Så der stod gymlæreren og stod og så på meg, gitt. Som jeg sa, nå heter det kroppsøving, Kristi, men derfor venter vi til å komme igjen. Men kan dere huske all den ubrukelige dritten vi lærte på ungdomsskolen vi aldri i ville helvete kommer til å få bruk for? Ja. Ja. Ja, det husker jeg. Ja. Ja, det er jeg enig i. Jo, men har dere noensinne sittet hjemme i stua en kveld og tenkt, nei, skulle hun strikket seg noen grytekluter da?
Eller finne fram oppskriften på semulepudding? Kan dere huske sist dere sto i en butikk med en ost i hånda og tenkte, jeg lurer på hva kvadratroten av kiloprisen er her, jeg? Eller ta fram blokkfløyta på nachspiel, kanskje? Og sagt, er det noen som har lyst til å høre en trall? Jeg kan morgenstemning. Og så lærte vi i mattetimen at det minus og minus gir pluss. Hva faen? Hvis du ikke har 1 million kroner, og du ikke får lånt deg 1 million til, så har du ikke 2 millioner kroner, altså. Ren logikk. Det verste var jo tilbake til gymtimene, ikke sant? Altså, dere jentene, dere kunne liksom juge på dere mensen, da. Vi kunne ikke si liksom vi har vondt i snoppen, vi gutta, det gikk jo ikke, ikke sant? Og jævleskap, torturkammer enn gymsalen var. Husker dere bukken? 2 meter høy, 2 meter lang. Springbrett foran og tjukkass bak. Du bare visste at du kom til å slå deg pungen, ikke sant? Og der var det bare å ta sats da, lande midt oppå. Ah! Og så hører en sånn nazist av en gymlærer som står bak i grillet, så du må satse, vet du, Christer! Du må satse, sier jeg! Du må melde deg en Gestapo, din jævla sadist! Vet du hva, Christer, du kan bare gå i dusjen, du er så jævla dårlig allikevel. Gå i dusjen! Ja, det sa nazisten også, så... Nei, puberteten var jævlig vanskelig, altså. Det er så jævlig mange... Jeg bruker mye tid da på å høre på fjortiser, særlig jenter mellom 13 og 15. Det høres jo sykt ut for en mann på 37 å si, men... Men de har så jævlig mye kørka ting de sier, da. Et eksempel på hvor lista for vold ligger, da, det var i Oslo et par år tilbake. Jeg sitter da på Oslo S og hører på to jenter sitter og diskuterer, cirka like tjukke som stativ er begge to. Et vindkast, så velver de, ikke sant? Hvorpå den ene jenta sier på fullt alvor, vet du hva, jeg var på fest, vet du, sånn der gærne bjørna, vet du. Og midt i festen da, seriøst liksom, så tar han på en sånn avsagt hagle da, som begynner å skyte og sånn. Da var det like før jeg gikk, mass. Like før, altså. Men de sier noen ganger så jævlig charmerende ting. Det var to jenter nå som sitter og flørter med en fyr som heter Alexander på bussen da, cirka 13-14 år gamle. Så snur da en jenta seg til en Alexander og sier, Alexander er ganske svære beie egentlig. Seriøst, vet du hva den sier en gutt som har svære bein? At det er ganske svære andre steder også. Hvorpå da Alexander snur seg og ser på henne og sier, ja, du har ganske svære bein selv også, altså. Jeg mener, hallo, hva da, liksom, her da? Det holdt jo bussen på å kjøre ut av veien, altså. Nei. Og det verste er, også 40 så har jo mobiltelefoner, og de vet å bruke dem. Opplevde jeg en greie. To jenter sitter da på bussen og har en type sånn mobilbingo. De sitter med hverandres mobil og sjekker ut hvem de har på ringelista til hverandre. Hvordan den ene sitter så med andres mobil. Kjekk, kjekk, stygg, stygg, kjekk, kjekk, bitch, bitch, stygg, stygg, kjekk, bitch, stygg, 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 stygg. Æsj! Fy faen, ass! Nei, men fy faen, har du Rashid på lista? Fy faen, ass! Faen! Han var så jævlig disgusting, fy faen! Men hallo, liksom, seriøst! Det er ingen tvil som hvem som har sagt hva, for det er verdens mest detaljorienterte referenter, og det går jo bare, og så jeg bare, og så han bare, og så jeg bare, og så han bare. Så jeg sa til han at du har samme iPod som Trude, han bare sa, nei, jeg har ikke det, vet du. Jeg bare, jo, du har det, vet du. Nei, jeg har ikke det, bare, jo. Har det, vet du. Og så er det veldig opptatt hva som skjer rundt, sa det bare. Nå to jenter sitter og diskuterer da på en busstolerplass, og ene sier, vet du hva, eller fy faen, ass, og foreldre til Anita i klassen, fy faen, ass. Det er så jævlig nazi, fy faen! Jeg mener, fy faen, ass, hun får ikke lov til å pierce brystvorten og sånn. Jeg mener, fy faen, ass. Hun er 14, liksom, hun er ikke 12. Men,
Noen ganger så er de, altså de er mestre på å si morsomme ting da. Dette er, altså jeg sitter på bussen, fullstappet buss midt i rushtrafikken, og det er masse mennesker ombord, så har det satt seg da en 14-åring på bakerste rad som plutselig roper ut i bussen: alle som har fingrene i ræva, snur seg nå! Og du snur deg også, vet du. Funker i barnedåp og konfirmasjon nå, for øvrig. Det er... Vet du, puberteten for meg var grisevanskelig. Jeg hatet å være 15 år. Altså, jeg skjønte jo ikke hva som skjedde. Det bare boblet over, altså. Jeg tror faktisk jeg klarte å onanere på meg hareskår. Altså, det var liksom... Det var... Ja, men det vanskeligste er liksom da, når man kommer seg videre i livet, og så skal man da begynne å bli klok på for eksempel noe som heter jenter, som er klin umulig, altså. Det er fordi dere jenter har ikke mer avansert skrudd sammen hos gutta. Vi, men vi burde ha sånn skilt du får på Rema 1000 første uka alle sammen, under opplæring. Jo, men jeg er 37, jeg tror jeg kan åpne en BH, men nei. Det kan jeg ikke. For hver gang det er vanlig sånn hygge på tomannshånd hjemme hos meg, eller flaks, da, som heter, og... Jeg blir stående sånn tilbakestående gjøk bak ryggen hennes hver gang sånn her, altså. Øyeblikk bare. To sekunder. Det var sånn faen, da. Hvorpå hun alltid liksom smiler oppgitt og gjør sånn. Av. Taper hver gang, altså. Men... Siden jeg filmer dette her alt mulig, så må jeg føle meg litt forpliktet til å utlevere min ex-sambo litt. Ja, litt... Litt ustabil dame. Ja, det... Det er ikke noe å klappe for, altså. Det er egentlig ganske dårlig gjort, men... Nei, jeg pleide å kalle den for skiftende skydekke. Med fare for sludd. Og sur nedbør. Og torden. Hvis jeg kunne komme hjem en kveld, og jeg var ganske amorøst innstilt, jeg kommer inn døra og sier liksom, hei, venn min, så får jeg... Hva er det nå? Ingenting. Hva er det jeg gjort nå, da? Ikke noe. Nei, ikke bli forbaus om jeg gjør det en gang til, for nå skjønner jeg faen ikke hva det er, liksom. Hei, hvis du ikke skjønner hva det er, så er det egen feil. Bare... Hva faen? Dere må si hva det er, vi er for tjukke, ikke sant? Så går da skiftende skydekke og legger seg for å lese bok, og det betyr no sex what so fucking ever. Men det er lov å prøve seg, man er jo mann. Så jeg legger meg ved siden av henne og begynner å luske henne i håret uten reaksjon. Stryker på ryggen, ignorerer ingenting. Kommer over setepartiet, og her er vår tjukke hue her, for det er underlatt 3 år siden. Jeg klarte en alder av 34 å si selvfølgelig en setning litt i forskningsøye med, for jeg klarte å si, du, det her er sånn appelsinhud, er ikke det? Så... Det var ikke så lurt. Det får du ikke pult på, altså. Men noen ganger så har dere jentene agenda som ikke vi gutta kan planlegge. Dere kan plutselig finne på ting som ikke vi er helt uforberedt på. Altså, jeg kom hjem en kveld, og der står det skiftende skydekke, ikke sant? 10 på 11 på kvelden i en neglisjé og har sminket seg her. Så jeg står liksom i døra og... Hva er dette for noe? Så ser hun på meg med et veldig forførers blikk og sier... I kveld skal du og jeg bare gå og legge oss og kose oss og bare bruke lang tid på hverandre og utforske hverandres kropper og... Kan vi ikke bare pule da? Jeg har vært sammen i 5 år, for faen. Jeg vet jo hvor tingene sitter, liksom. Det var vanskelig, altså. Men altså, hun prøvde virkelig på tampen av forholdet, så gjorde hun da en veldig bra manøver som jenter ofte gjør. Hun hadde hentet en høvel og stusset løken, gjort det hyggelig. Det er... Ja, og det synes jo vi gutter er fint, ikke sant? Og jeg sitter jo tjukk i huet som vanlig og sapper TV da i sofaen. Og hun kommer og sier, har du lyst til å se på noe? Jeg sier liksom, ok. Og hun viser frem, jeg klarer å si, oi, Hitler bort jo! Så da ble jeg single, gitt. Klart med, da, altså. Oh,
så måtte jeg da liksom ut på sjekkemarkedet. Jeg har ikke vært der på 7 år. Vet du faen ikke hvordan det funker engang da. Så jeg var da i et annet ferieparadis som heter Skien. Og sitter og prater med en jente på byen. Eller prøvde å ligge med henne på sikt, som heter. Ja, det du gjør. Så jeg drar deg gjennom en faen meg timeslang lekse med hvor har du reist, hvor har jeg reist, hvilke bokliste jeg sier, som musikk hører du på. Tenkte jeg, nei, nå skal jeg være litt vovet. Så etter sånn 40 minutter så sier jeg sånn, men hva tenner du på? Og hun sier, svensk. Så flagget, kulturen, maten, hva faen liksom? Nei. Å bli snakket svensk til. Hei da. Ja, men faen, jeg blir jo livere da. Så jeg får meg skrekkscenario, bli med henne hjem da, ikke sant? Helt uforberedt, midt under akten, for å plutselig høre snakk svensk til meg. Nu jævlar. Saltkråkan, nei. Vasaloppe. Vet du hva? Svensk er på en måte myk versjonen av de skandinaviske språkene, altså fordi at dansk og norsk kan virke litt hardt, men svensk er alltid jævlig mysigt. Det som er rart, altså hvis en nordmenn ber noen om å flytte seg, så er det gjerne sånn, ja da flytter jeg, da ku kan ikke stå der. Men dansk vil gjerne si, det er kæring står i bøvelse. En svensk hovmester ba meg flytte meg forleden, og hun sa, nei, du kan ikke stå der, lilla gubben, du måste flyte på deg. Flytt meg med en gang, ikke sant? Men det er noen språkbarrierer da, som er helt, nesten helt uforståelige. Jeg skulle ringe en dame som jobbet i en radiostasjon i fjor i København. Og så sier jeg da sånn, skal jeg ha mailadressen hennes? Så jeg sier, kan jeg få mailadressen din? Og hun svarer, ja, min mailadresse er vilde.kve@teknet.dk. Vilde kve. Ja, men etter kve. Snebel e. Det er alfakrøll, vet du. Snebel e. Og det sier noen svensker også, sier også da snobel a. Men noen svensker sør på kaller det for noe jævlig hyggelig, de kaller det for kanelbulle. Og det er så jævlig hyggelig. Og vi nordmenn, vi sier bryllupsreise, ikke sant? Og danskene sier bryllupsreise. Men på svensk, nei, der blir det mysigt. De kaller det for smekmånad. Ja, en månad med smek, puss og kram. Mm. Selv om det blir vulgært, så klarer de faen meg altså å ro seg unna. Altså. Hvis mange fulle nordmenn ligger sammen, så heter det gruppeseks. Gruppeseks på dansk, det er double gangbang orgy. Ja, den filmen jeg har hjemme heter i hvert fall det, så er det en referanse jeg har. Det er. På svensk da, så er det ikke da, det er ikke double gangbang orgy eller gruppe 6. Noen svensker kaller det faktisk for klumpsnusk. Og det er så jævlig hyggelig. Ja, jeg lurer på, er det mange av jentene? Rekker på hånda alle jentene som røyker her inne. Opp med hendene. Åh, det er mange også, vet du. Har du ikke tenkt å slutte heller? Nei, skal i hvert fall ikke gjøre. Vet du hva? Ikke gjør det heller. Vet du hva? Hvis du har en kjæreste eller en mann, ikke finn på å slutte, for faen dere blir så jævlig ustabile. Ja, fy faen, det er altså virkelig. Ja, altså, jeg var sammen med da skiftende skydekke, ikke sant? Hun hadde tenkt å begynne å slutte å røyke et halvt års tid. Det var helt umulig å forholde meg til henne, da. Jeg ringte hjem og sa sånn som, hei, venn min, så fikk jeg sånn, Åh! Altså, jeg kom hjem, jeg måtte ha en sånn nødpakke med 5 hekto smågodt, vet du. Bare kaste inn på gulvet, sånn, her. Altså, jeg spurte sånn, du, skal vi, kunne du komme hjem og si, skal vi spise noe mat, eller? Hvorfor lurer du på det? Spise noe mat er ganske normalt å spørre om, liksom. Jeg tenker liksom, du, Christer, at jeg har sluttet å røyke, betyr da for faen ikke at jeg går og spiser til, ok?
Kjære Gud, tryll henne bort, vær så snill. Jeg våkna opp at det var fint vær ute, pen samboer ved siden av meg. Og så første jeg får høre er, altså dette var røykeslutt, gjør hun sier, fy faen, hvor kjipt du er. Så jævlig kjipt, fy faen. Så var det noe, hva har jeg gjort nå liksom? Sånn, hva har skjedd liksom? Har jeg gjort noe galt liksom? Når var jeg dum? I drømmen min! Så, faen, skal du be om unnskyldning? Hva er greia liksom? Se, hva er det jeg har gjort nå? Jeg drømte at du skulle ta ut alle sparepengene av kontoen min, og skulle du spandere middag på en stygge eksen, skulle hun låne klærne mine og sånn. Helt umulig, altså. Men altså, verste av, det er det som er punktet hvor jenter blir på sitt aller mest urimelige, er dere jenter ikke får sove, og dere gutterne som har en kjæreste, eller en kone eller samboer, ja, du klapper deg igjen. De har ligget der i 2 timer, ikke sant, ved siden av oss, og liksom, åh, får ikke sove, åh. Jeg er varmt, jeg klør, og faen. Få ikke sove. Så er det ett ord som betyr trøbbel, det høres sånn ut. Du. Så kommer da, vil du bli millionær-spørsmålet. Sover du? Ja, jeg gjorde det. Dette fikk jeg servert 3:50 om morgenen. Du, hvis jeg havner i rullestol. 3:50 om morgenen. Må ta stilling til det da, liksom. Hvordan det, liksom? Vil du gått fra meg da? Så nei, vil ikke gått fra deg, vet du. Hvis jeg ble sånn her. Så bare, nei. Hvorfor lurer du på det, da? Nei, hvis jeg ble sånn her, da. Så, nei, jeg ville ikke. Hvorfor lurer du på det? Nei, litt rart, jeg tror jeg ville gå fra deg hvis du ble sånn. Peinhard, altså. Men det var når jeg var i Bamsebakken på Gol for et par år tilbake, for jeg hadde kjøpt meg da ungdomsbrett, eller snowboard, som det heter. Og som du ser, det er en innretning du står kav gærne veien, uansett hva faen du gjør, ikke sant? Og jeg er ikke noen nettlite tulle. Jeg har ikke en kropp som er bygd for fart. Der skjønner jeg hvor urimelige kvinner og barn kan bli, da. For jeg står da oppe i heisen og venter på ondskapen selv, T-kroken. Så er det masse unger foran og bak meg. Plutselig hører jeg bak meg, han har jentebrett. Ja, det er sikkert sant, og jeg er jo for gammel, ikke sant? Og så ser jeg at de andre ungdommene, de tar den T-kroken, de tar den ikke. De tar den jo da ikke bak, de tar den mellom beina. Tenkte jeg, det skal jeg gjøre også. Det var dumt. For jeg får den taggen bare opp mellom beina. Blir kastet 3 meter rett frem. Lander sidrengs, blir slept etter genitalet mens jeg hyler og skriker om hjelp, ikke sant? Da hører jeg da kjæresten min nederst i bakken. Stopp heisen, en venn av meg har satt seg fast. Jeg har blitt venn plutselig. Og vet du, tro meg å ligge og være 35 år og rote rundt i snøfonden, altså ikke komme seg av det brettet, ikke sant? Så kommer en sånn jævla 5-åring på snowboard forbi deg som sier, opp igjen. Vet du, nå vet du, nå har det jo kommet hjelp å få der, for vet du, det er kanskje faktisk tilfelle. Det er nå et amerikansk firma, så sammen med et norsk firma utvikler en p-pille for menn. Ja, sikkert mange jenter som tenker nå, hæ, det var faen på tide. Skulle ta 30 år det, ja. Få smake sin egen medisin, ja. Bortsett fra at jeg vet at ikke en av dere jentene her inne ville noensinne gått på byen, tatt med en fyr hjem om natta og stolt på den setningen her. Jeg slapp meg gå på p-piller, så det var... Vi husker jo ikke å ta den pillen vi, vet du. Vi husker jo faen ikke å ta med oss søpla ut en gang. Så tenker jeg sånn, blir bivirkningene de samme for oss gutta som for dere jentene? Se for meg selv, gått på paper da, 6 måneders tid, sitte hjemme i sofaen søndag formiddag. Jeg er tjukk, jeg.
Jeg har ikke noe å ha på meg. Kan du kjøpe godteri? Det som er så rart med jenta, dere kan være litt så vanskelig å få på glid til daglig da, ikke sant? Sånn midt på dagen for eksempel kan det være litt sånn, nei, nei, slutt da. Jeg lager mat. Slutt. Men når dere har vært på byen sammen med jentene og kommer hjem natta, da skal dere faen meg koses. Veldig rart altså. Og da kommer dere jenter gjerne hjem sånn type 3:50 inn i stua sånn med litt sånn kniks. Så begynner det rart, dere begynner å hysje på dere selv. Begynner, shh, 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 shh. Vekt, ja vel! Bare sov hvis jeg tar meg, så vet jeg så vond nå. Hjelp meg da. Hallo. Altså, jeg husker jeg lå der, klokka var kanskje 3:50 da. Og der kommer altså hun hjem, skiftende skydekke. Og jeg blir besteget. Som er skummelt. Og da lager dere jenter en sånn lyd som vil at nå skal det skje ting her i gården. Som er sånn type av denne her typen her. Nei, faen ikke nå da. Da sover vi for meg 1 time, jeg skal opp om 3 timer liksom. Se, hvem kan vi kanskje vente til i morgen, for jeg er liksom, jeg sover og... Kan vi drøye til morgen, tror du? Så jeg kan, liksom, du vet hva, sorry, men jeg tror ikke jeg orker liksom akkurat nå, liksom, kan du ikke bare legge deg og sove? Nei! Hvorfor ikke det? Nei, da blir jeg dårlig. Gjør noe annet, da går og ser på TV noe annet da. Nei, da sitter jeg her og prater. Da har du valget mellom sex og prating og spy, så valget er ikke så vanskelig egentlig. Men vi gutter er ikke noe bedre vi heller. Vi kommer hjem liksom 4:30 om natta og kommer hjem til kjæresten vår og tror at vi er i stand til å gjøre noe som helst. Det vi glemmer er at vi er seksuelt lammere herfra til knærne. Den virker, men vi kjenner ingenting, ikke sant? Og vi kan holde på i timesvis, vet du. Og det synes jo dere jentene er kjempegøy, sikkert. Og da lager vi oss en lyd som ikke er så jævla charmerende som dere jentene, altså. Jeg vet ikke hvor mange av dere jentene som har hatt en naken fyr ved siden av dere, og dere skal liksom til get down to business, ikke sant? Og trykkokeren vår er på vei til å bare... Og vi er bare så jævels klare for å få fullført dette her, da. Jeg vet ikke, sånn mange av jentene som har hørt den lyden her fra naken gutt ved siden av dere før. Ingen kontroll i det hele tatt, altså. Men jeg har en teori da. Det er faktisk... Det er 1 uke i måneden at vi gutta blir tjukke i huet. Det er når vi bor sammen med kvinne. Det er når dere jentene har uka deres. Vi blir dumme av det. Altså, jeg bodde sammen med 1 menneske, altså skiftende skydekke, ikke sant? Og jeg ser at det er låst på badet. Hva gjør for når jeg går og tar det og sier... Er du på badet? Nei, jeg er på språkreise Ulan Bator, Christer. Når er du ferdig, ja? Mai, juni, juli! Nå skal jeg lese, men du har en stamme i Afrika som har hatt en løsning på et problem der, for de sender kvinner sine opp i fjellene når de får menstruasjon. For ifølge deres kultur er de da skittende om å sitte og være møkket og sure en ukes tid og komme ned etterpå. Ikke spesielt hyggelig, altså. Men tenk om det ble sånn i Norge. Det er en gjeng jeg ikke har lyst til å møte på skisporemerket. Løyfe! Fløte! Det er vanskelig. Det er rart det blir noe på oss gutter i det hele tatt, for er det noe vi norske menn er dårlige på, så er det å sjekke damer, altså. Vi trenger jo kur... Du sier ja til alt. Ja, det er dere. Ja, men vi er jo det, ikke sant? Altså, oppskriften for å sjekke damer er jo enkel. Det man trenger er på seg, altså, man trenger et nytt antrekk, nypusset tenner, god parfyme, 13 pils, 12 vodka battery, 3 tequila og en tyrkershot på toppen. Da begynner vi å sjekke damer. 10:50 på dansegulvet. Så først inntar man da Cro-Magnon-posisjonen, som er her, og da har vi så mye fine sjekkemeldinger. Gjerne klassikerne.
Men faen hvor fin du er, han. Jævlig fin, han. Bli med meg hjem. Hvorfor ikke? Faen, er du lesbisk, eller? Som er gærent med meg, ja. Det er kanskje ikke rart det blir lesbisk, vet du? Hvis man skal se hvordan folk sjekker damer reist i syden, der kan de det virkelig, altså. Og de, bare de gutta der, bare de selgerne på gata, er noen røver og banditter i lengen, kommer busslaster med norske jenter, ikke sant? De steller seg opp, er ikke fulle der. De er altså, de er edru og steller seg opp og ser på disse her, ja, norske pikene og sier, hei, svenska flicka, I love you. Yes, I love you. You are beautiful, your eyes, your face, I love you. I love your face, I love your hips, I want to touch them with my fingertips, I love you. Bella. I kiss you now. Det triste er jo at et fåtal norske jenter også kjøper den pakka der, da. Jeg har sett noen stå på tampen av ferien på flyplassen, da, på innsjekkingen på Tenerife, og... Han sa han var glad i meg. Jeg klør så fælt. Jeg sa et fåtall, ikke mange. Men altså, det er så jævlig vanskelig å forstå, da, forstå jente hvis du er en mann, da. Og det er jo, det er noe som heter at kjærlighet gjør blind, men du får tilbake syn når du blir samboer. Jo, men mange av dere har sikkert vært sammen lenge, og du kan ryke på en krangel, ikke sant? Og krangle og krangle og krangle og krangle. Og det var sånn at dere jenter vinner jo for meg alltid. For dere har to hjernehalvdeler som funker samtidig, vi har bare én. Og dere kommer med argumenter som maskiner. Ja, men, så bare... Og jeg husker jeg stoppet opp midt i en eller annen krangel, da, og sier, vet du hva, vennen min, nå føler jeg på en måte at jeg på en måte ikke klarer å trenge igjennom at jeg snakker til en vegg her. Det er ikke det du sier, vet du, Kristian, måten du sier ting på. Ok, prøv å si det på en annen måte. Jeg føler at jeg ikke klarer å trenge igjennom at jeg snakker til en vegg. Ikke gjør det. Det blir dårlig stemning. Ja, men det er jo en kamp vi aldri kan vinne, ikke sant? Du kan komme hjem en dag, kan du si liksom, hei, vennen min. Ja. Da er du sur, eller? Nei, jeg er ikke sur. Du hører seg vittlig relativt sur ut. Nei, jeg er ikke sur. Men hvis du fortsetter å si at jeg er sur, så blir jeg det. Den har du hørt, ja. Da prøvde jeg da undulat-trikset, så jeg kastet tepp over da, for å se om det ble natta, men det ble ikke det. Det funket dårlig, altså. Men ja, altså... Det rare er jo at det som er veldig rart er at jeg har vært sammen med de i takrasen og brennmannheten jeg har da tilbrakt tid sammen med. Så har en felles ting egenskap for dem vært at de alle har snakket i søvne, og det kan syke oss gutta fullstendig ut, altså. Altså, jeg våkna av at hun lå og sov ved siden av meg og lagde den lyden her. Nei, ikke gjør det. Hva som skjer der inne? Og en natt så våkner jeg av klokka fire med at hun står på alle fire over meg og sier, hvem er du? Christer Torius som er sammen med deg 5 år, boliglån, du vet ikke, felles gjeld. Ja. Long time. Helt psyko, altså. Og det som også er jævlig morsomt, vi som har vært et par lenge der og går ut, du går ofte i middager, ikke sant? Og vi gutta vet at dette blir kjedelig. Så vi begynner gjerne å drikke litt fort. Og når vi gutta er ferdig med å ta den ølen til vi ikke trenger, så pleier vi å få et blikk på andre siden av bordet, som betyr, nå holder det, som ser sånn ut. Men nei, vi gutta stopper ikke der. Nei, nei, vi skal drikke mer, og så skal vi begynne å utlevere forholdet i detalj rundt bordet. Og da begynner jenter med rart, dere begynner å buktale.
Dere begynner med dette her. Ikke begynn å buktale tilbake da. Det blir så dårlig stemning altså. Nei. Hvor skal du? På toalettet? Lykke til. Nei, vet du hva det morsomste at vi gutta har en tendens til at vi kan sette oss ned og se på film når som helst på døgnet. Bare TV3 sender noe dritt, så kan vi sette oss ned og se på det som katte for en vaskemaskine. Det bare skjer noe her, ikke sant? Og hvis dere jenter da for eksempel kommer hjem fra jobben og har gjort noe annet, så kan dere komme midt i filmen og sette dere ved siden av oss sånn her i sofaen. Hvem han da? Ikke mørkt. Hvorfor skyter de på han da? Du, jeg midt i en film, kan vi vente litt med det sånn? Nei, hva det hun heter nå igjen? Hun der, hun var jo sammen med han, så ble det slutt, og så måtte de adoptere et barn, og gud, hva det hun heter nå igjen da? Jeg husker, jeg pleier alltid å huske navnet, og husker bare, nei! Så gøy sånn bil hadde pappa når jeg var liten! Gidder du å holde kjeft, eller? Ja, men herregud, hvor sur du er, da! Nei, samme av det jeg har sett den før, han skal ha beskutt på slutten. Altså, jeg ser mye film da. Jeg har bitt meg en ting at det er noe vi nordmenn liker å si, at det er typisk norsk å være god, men er det en ting vi er veldig dårlige på, så er det å oversette ting fra amerikansk til norsk. Særlig når det kommer til film. For der blir alt gjerne litt sånn fra kult til potet. Jeg så nå en film nettopp, det var en gjengfilm fra Los Angeles. To svarte fyre står og roper til hverandre. Yo, nigga, what's up? Og under står det, hei, hopp, kølla. Det må da finnes alternativer her. Bruce Willis hadde jo en av de første filmene sine, Die Hard. Den heter jo Full fart i skyskraperen på TV Norge. Der står han og fyrer et magasin mens han sier Yippie-ki-yay, motherfucker. Hipp, hipp, hurra din kødd. Blir ikke det samme, altså. Jo. Jo, men film som heter Spønn, tror han heter. Der står en fyr og sier, hey, dude, you better chill out, man. Hei, tjaka, nå får du kule vorta di litt. Hvordan får du det til, altså? Og nå en film fra 2. verdenskrig, Omaha Beach, masseinvasjon, tyskere, helvete, granater og ditt, da. Ikke sant? To stykker ligger i en skyttegrav, en skal løpe over, andre sier, hey, pal, you watch my back and I'll watch yours, okay? Hvis du vasker ryggen min, så vasker jeg din. Hva faen? Det verste er når nynorskkvoter smeller inn, for så mange filmer må på nynorsk ifølge den norsk lov på NRK, eller så blir det gærent. Det vil si altså, Clint Eastwood står da i en av sine aller, aller første filmer, og der står han med en Magnum 44 rettet mot skallen på to stykker og sier Freeze assholes. Ikke rør dykk, gutter. Blir ikke helt det samme, altså. I den samme filmen så står en fyr og ser på en fin dame og sier Well, you just wanna grab her and fuck the shit out of her. Du vil bare ta henne til deg og være god mot henne. Tusen takk for meg. Tusen takk for at dere kom. Tusen takk.